Jeg har fått et ord til i kveld, og det finner vi i Hebreerbrevet, det 11. kapittel. Jeg skal lese det 6. verset, og der står det om to nøkler som kan åpne himmelen. Hebreerbrevet 11, og vers 6. Uten tro er det umulig å behage Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, og at han lønner dem som søker ham. Jeg har forundret meg over de forkynnere og teologer som fremhever at det er så veldig ydmykt å ha lite tro. Og man kan nesten få inntrykk av at jo mindre tro du har, jo mer er Gud fornøyd med deg. Det er kvasiteologi på laveste nivå. For Bibelen sier ikke noe om det. Vi finner aldri at Jesus roste noen fordi de hadde så liten tro. Tvert imot. Og så er det ikke bare det at det er godt å ha litt tro. Men her står det, uten tro er det umulig å behage Gud. Og den feilen vi ofte gjør er at vi tror Gud er veldig opptatt med det vi gjør. Og hvis vi skal få hans favør, så er det på grunn av det vi gjør. Det er helt feil. Den tid er forbi. Gud blir ikke imponert og gir deg favør på grunn av noe du gjør, men på grunn av det Jesus har gjort. Og det er en ting han ser etter for å kunne velsigne deg, og det er tro. Og jeg har tenkt å være med og bidra i kveld til at du kan få del i tro. Det er nemlig ikke så vanskelig som noen vil ha det til. Det er faktisk for enkelt, for det er en del som vil ha ting veldig vanskelig, og de tror at jo vanskeligere det er, jo bedre funker det, men det er ikke sånn i Guds rike. Gud, han holder seg til det enkle. Det står faktisk om enkelheten i Kristus. Og jeg er veldig glad for at det med tro, det er ikke noe som du skal prestere, men det har noe med hvordan du reagerer på Guds ord. Og jeg skal si litt mer om det, at det er overhovedet ikke vanskelig å tro. For meg er det veldig vanskelig å tvile på Gud. Veldig vanskelig. Jeg vil nesten si umulig. Ja, umulig. Jeg har ikke en eneste god grunn til å tvile på Gud, men jeg har tusen grunner til å tro på ham. Og det står her om to nøkler som åpner himmelen. Og det er ikke sånn at Gud har en veldig liste med ting som du må oppfylle før han kan velsigne deg. Du kommer veldig langt med de to tingene som står nevnt her. Og legger vi også merke til at det brukes uttrykket må. Det står ikke at den som trer fram for Gud får tro at han er til. Nei, det står må tro at han er til. Så det er ikke bare sånn at vi får tro på Gud, men vi må. Vi må tro at Gud er til. Jeg snakket med en her om dagen, eller jeg hørte en samtale han hadde med kona mi, som vitnet for han. Og da kom dette argumentet med at hvis Gud var god og allmektig, hvorfor er det da så mye vondt i verden? Og da sier Sigrun at det er ikke noe Gud står bak, eller noe Gud vil. Men hun nevnte en av faktorene, nemlig djevelen.
Jeg tror forresten den største faktoren er vi mennesker. Og så hjelper djevelen til. Noen ganger har han veldig lett oppgave. Vi gjør det lett for han. Når Bibelen taler om at i de siste tider skal det bli vanskelige tider, vet du hvorfor det blir vanskelige tider? For menneskene er vanskelige. Det er ikke tidene som gjør oss vanskelige, det er vi som gjør tidene vanskelige. Og jeg synes det er så herlig i dag å kunne prise Herren og love Gud og tro at han er til. Og da kan jeg stille noen sånne spørsmål som er med å hjelpe meg veldig, og det er, hvem er han? Hvem er han? Jo, han er, ifølge Jesus i Johannes evangeliet 17, så er han den eneste sanne Gud. Det er ikke sånn at det er en hel masse guder i verden, det er kun én, kun én. Og det er ikke vi som har valgt han. Han har valgt seg selv. Han er før alle ting. Og han er den eneste sanne Gud. Og så er han universets skaper. Jeg har store problemer med den teorien at alt er blitt til ut av ingenting. Jeg har aldri sett et eksempel på det, jeg. Og det har ikke du heller. For det finnes ingenting i denne verden som er blitt til ut av ingenting. Når verden ble skapt, så var det noe som gjorde at den ble skapt. Det var Guds ord. Det var Gud som stod bak. Det er en skaper bak skaperverket. Og du vet, nå synes jo jeg august er en veldig fin måned. Og hvis du går høyt til fjell, så... Og du ser all den prakten. Men da tenker jeg som så at når skaperverket er sånn, hvordan er da skaperen? Det må være en stor Gud bak det hele. Og det er det. Det er det. En veldig Gud. Han er himmelens og jordens skaper. Det er ikke blitt til ved en tilfeldighet. Det var nøye planlagt. Og når først planen var klar, og Gud satt i gang, så gikk det fort. Jeg leste noen vers som sier liksom om litt hvem han er. Og blant annet så liker jeg veldig godt det som Melkisedek, som var prest og konge i Salem, eller Jerusalem, om du vil. Når han kom ut og velsignet Abraham, så sier han til Abraham, velsignet være du av den høyeste Gud som skapte himmelen og jorden. Noen ganger så sier jeg det til meg selv, Sverre Granlund, velsignet er du av den høyeste Gud som skapte himmelen og jorden. Og jeg får leve i den velsignelsen som Abraham fikk leve i. Hvordan ble han velsignet? Ved tro. Ved tro. Og den som tror som Abraham, blir velsignet som Abraham. Og så tenker jeg på denne veldige majestet som han er. Og jeg leser for eksempel profeten Jesaja 40, vers 12. Så står det, hvem har målt havet med sin hule hånd, og himmelen med utspente fingrer? Hvem samlet jordens moll i målekar, og veide fjellene med vekt, og haugene på skålvekt? Hvis vi tenker at det er en Gud som kan romme alle verdenshavene i sin hule hånd, og det står et sted også uten å spille en dråpe, og så kan han måle himmelen med utspente fingre.
Og så kan han samle all jorda som finnes i verden i målekar, og så veie alle fjellene med vekt og haugene på skålvekt. Det sier noe om denne veldige Gud. Og det er Gud selv som noen ganger bruker også argumentene om det for å rydde all vantro av veien. Blant annet så kan du lese Jobbs bok kapittel 38, og så ser du hvordan Gud tar Jobb med på en innføring i hva han har gjort, og hvem som står bak alt sammen. Og det var det argumentet han brukte overfor Jobb, og som gjorde at Jobb til sist tok tilbake alt det han måtte ha hatt av anklager imot Gud, og sier: jeg har snakket om noe som var for underfullt for meg, jeg tar alt tilbake. For Gud sa blant annet til ham: hvor var du da jeg la jordens grunnvoll? Ja. Og så kan du fortsette hvordan Gud åpenbarer seg på den måten. Hvem er han? Og jeg leste også litt ifra salmene. Jeg leste salme 50 og vers 10. Sier litt om også hva han har. Han sier: for mine er alle dyr i skogen, og villdyrene på de tusen fjell. Jeg kjenner alle himmelens fugler, og krypet på marken tilhører meg. Og så sier han: var jeg sulten, ba jeg deg ikke om noe, for min er jorden og det som fyller den. Det er en Gud som eier alt sammen. Han eier alt han har skapt, og han eier alt han har frelst. Det er hans eiendom. Til og med alle dyr i skogen og villdyrene på tusen fjell og himmelens fugler og kryper på marken, alt tilhører han. Han eier det alt sammen. I salme 95, så står det også i det tredje verset: for Herren er en mektig Gud, en stor konge over alle guder. Han har jordens dyp i sin hånd, og fjellenes topper i eie. Havet er hans, for han har skapt det. Det faste land har hans hender formet. Og så sier salmisten: kom, la oss bøye oss og tilbe. Bøye kne for Herren vår skaper, for han er vår Gud. Tenk på alle de som driver og dyrker mennesker, bøyer seg for dem, hyller dem, skriker hysterisk når de idolene kommer. Det er en som fortjener vår hyllest, og det er vår store og mektige Gud. Jeg er glad for jeg har bøyd kne for mine skaper, og at jeg kan tilbe han, ære han og prise han. I profeten Haggai så sier Gud også i det andre kapittelet at sølv er mitt, og gull er mitt. Hvem er det som eier alt det verdifulle i verden? Gud. Så det å være på godfot med Gud åpner veldige muligheter. For det er ikke bare at han eier alt, men han er veldig raus, veldig generøs. Og grunnen til at han skapte oss mennesker var at han ville ha noen som han kunne kjæle godt for, som han kunne gjøre til sine favoritter og yndlinger, sånn at han kunne dele og dele av sine goder med oss. Det er grunnen til at vi er skapt. Han ville ikke sitte der med hele universet og med alt dette verdifulle. Han ville ha noen å dele det med. Så vi kan spørre oss: hva eier han? Og så kan vi spørre: hva har han gitt, og hva har han gjort? Og da har vi snakket litt om skaperverket, men det er ikke det største.
Det største Gud har gjort er frelsesverket. Han har skapt alt, og så har han frelst menneskene ifra synden og fordervelsen. Og jeg tenker litt på det her med, som det står i Rombrevet 8:32, han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle, hvordan skal han kunne annet enn gi oss alle ting med ham? Å tvile på Gud, det er en majestetsfornærmelse. I 2. Peters brev 1 så står det litt om hva Gud har lovet. Det står at han har gitt oss de største og dyrebareste løfter. Ikke bare store, men de største. I Efeserne 1 så står det at han har velsignet oss med all åndens velsignelse i himmelen i Kristus. Tenk på hva han har gitt, tenk på hva han har gjort, og tenk på hva han har lovt. I 2. Korinterbrev 1 så står det at så mange som Guds løfter er, så har de i Kristus fått sitt ja. Og så kan vi si vårt amen, la det skje. Det er det her som er nøkkelen til at Gud ikke bare hører vår bønn, men svarer. Tro at han er til. Og så er det jo det spørsmålet da, kan han og vil han oppfylle alle sine løfter? Egentlig så er det helt feil spørsmål. Kan han annet? Det er en ting Gud ikke kan, det er flere ting han ikke kan, men en av de er at han kan ikke lyve. Og så kan han ikke fornekte seg selv. Og så kan han ikke være troløs. Og så kan han ikke la være å svare på sine barns bønn. Så han kan og vil oppfylle alle sine løfter. Abraham, han var altså nærmere 100 år da Gud sa han skulle få en sønn. Sara var 90. Og det var ikke bare Abraham som trodde, men det står også at Sara trodde. For hun fikk kraft til å bli en mor for en ett enda så gammel hun var. Og begge to hadde det slik at de stolte på han som hadde gitt løfte at han var trofast. Så den som kommer fram for Gud må tro at han er til. Og som jeg sier, det er vanskeligere for meg, det er umulig for meg å ikke tro at Gud er til. Jeg er glad for at ikke jeg er så dum. For det er dåren som sier i sitt hjerte, det finnes ingen Gud. Du må aldri være imponert over de som ikke tror på Gud. Men du kan ha dem på din bønneliste. Da Herren kan åpne deres øyne. Så ikke de bare går ut og ser naturen, men at de tenker det må være noen som har gjort alt sammen. Den andre tingen, den andre nøkkelen, det er vi må tro at han lønner dem som søker han. Og da er det sånn at når du har en slik Gud, hva er det som er viktig da? Det er å ikke be små bønner. Vet du hva? Vi ber for lite, og vi ber om for lite. Hørte du det? Vi ber for lite, og vi ber om for lite. Hva er det som skjer da? Vi går glipp av lønnen. Så våre smålige bønner er en fornærmelse mot en så stor og mektig Gud. Det er heller ikke sånn at det ærer en rik far at hans barn er fattige. Du må ikke tro at Gud synes det er veldig stas at du på den ene siden bekjenner at du er hans barn, og så er du fattig. Det ville være et veldig dårlig vitnesbyrd om for eksempel sønner og døtre av noen av de rikeste i vårt land gikk omkring og var fattige. Ikke hadde det de trengte, gikk rundt stadig og var bekymret. For eksempel døtrene til Johan Fredriksen. Jeg tror ikke de har det så dårlig. Ser ikke sånn ut. Ser ikke ut som de lider noen nød. Vet du hvorfor? Faren deres er meget rik.
Og det faren min også. Jeg snakker ikke om min jordiske far, han i himlen, og han veldig rik der. Men jeg har en far i det høye, som ikke blir æret ved at jeg fattig. Problemet er ikke at Gud ikke rik nok for alle som kaller på ham. For det står det i Rombrevet 10, at han rik nok for alle som kaller på ham. Om hele verdens befolkning ropte til Gud om frelse, så ville han svare dem alle sammen på en gang. Han har til veibrakt frelse for alle mennesker. Og alt de behøver å gjøre er å be han om det, i tro på at han til, og at han lønner dem. Har vi en liten Gud, så ber vi små bønner. Har vi en gjerrig Gud, så ber vi om nådesmuler. Du vet, hvem var det som stilte det spørsmålet, har Gud virkelig sagt? Jo, det var djevelen. Det var han som stilte det spørsmålet. Og han fortsetter å spørre om det. Har Gud virkelig sagt? Ja, det har han. Og han sier det han mener, og mener det han sier. Og så er det veldig talende når vi leser de fire evangeliene. Hvor mange leser vi om i evangeliene som søkte Jesu hjelp og gikk skuffa bort? Det høres ikke på CD-en. Svaret null. Det var ingen som gikk skuffa bort, som kom til Jesus for å få hjelp, og så gikk de skuffa bort. Absolutt ingen. Nei, ingen. Derfor finner du i evangeliene om igjen, og alle, og alle, og alle opplevde å få behovet møtt. Det som er så veldig herlig, det er at vi er ikke tiggere, men vi er Guds barn. Og hvis vi er barn, står det i Rombrevet 8, så er vi arvinger. Du skjønner det her med arverett, hva har det med å gjøre? Det har med fødsel å gjøre. Det er ingen som har gjort seg fortjent til å være arving. Det har med fødsel å gjøre. Vi er født av ånden, vi er født inn i Guds familie. Og Gud hadde en hovedarving, sin enbårne sønn. Og han døde og testamenterte hele sin formue til de han døde for. Så vi er Guds arvinger, står det i Rombrevet 8, og Kristi medarvinger. Det som er veldig viktig er å sette seg mer inn i testamentet. Og jeg opplever, nå har jeg lest i Bibelen i hvert fall i mer enn 60 år. Og jeg er ikke ferdig. Det er ikke sånn at Bibelen er blitt kjedelig, tvert imot. Du skjønner, det er ingen arvinger som syns det er kjedelig å lese et testamente som angår dem. Må jeg lese testamentet og se hva jeg har for arv i dag også? Vet du hvordan det er i Guds rike? I Guds rike kan du spare deg til fant. Og du får ikke renter av det du sparer av din arv. Men du får renter, du får avkastning av det du tar ut og det du bruker. Er ikke det rart? Hvis du har en begrenset arv her nede, og du begynner å bruke av den, så blir arven mindre. Når det gjelder den arven vi har i Herren, i Kristus, så blir det mer jo mer vi bruker. Jo mer vi tar ut. Og noe av det beste vi kan bruke penger på er å vinne mennesker. Det er det mest lønnsomme Guds barn kan gjøre. Og Jesus sier i Lukas 16, «I gjør dere venner, bruk pengene», sier han. «Bruk dem». Til hva da? Til å gjøre dere venner som kan ta imot dere i de evige boliger. Ta ut mye og gi mye. Det er ikke for ingenting at salme 12 er så spesiell. Du kan lese den igjen og igjen. Og når jeg leser den, så sier jeg til Herren, jeg vil være en slik mann. Og det står blant annet om denne som Gud hadde velsignet, han strødde ut.
Han gav til fattige, hans rettferd skal alltid vare. Og jeg har lyst til å spørre deg, har du bedt om noe stort i det siste? Ja, men er det noe som oppfordrer oss til det? Ja, Jeremia 33:3. Det er lett å huske det. Jeremia 33:3 sier, rop til meg, og jeg vil forkynne deg store og ufattelige ting som du ikke kjenner. Det er hva Gud vil. Reinhard Bonke, som er en av dem som Gud har brukt mest, på en sterkest måte når det gjelder å vinne mennesker i vår tid. Han opplevde som misjonær at han hadde det veldig vanskelig økonomisk. Og han syntes ikke det var så veldig stor framgang heller i misjonsarbeidet som han hadde der i Sør-Afrika. Og så kommer Gud til han, mens han var i bønn, og så sier Gud, hva om jeg ga deg $1,000,000? Og jeg vil jo si at en som kommer til meg og sier det, får ja. Men Reinhard Bonke sier, Gud, jeg vil heller ha 1,000,000 sjeler. Og vet du hva? Han fikk det. Og ikke bare det, han har fått mye mer. Millioner på millioner har han fått se hvert eneste år bli høstet inn for Guds rike. Og det er veldig sterkt altså. For det var en stor bønn, vet du. Det var ikke noe lite han ba om. 1,000,000. Du vet, det er noen som tenker sånn, kunne jeg bare vinne én? Ja. Ifra 1974 til 2014, hva er det de har fått oppleve? 73,716,417 mennesker har tatt imot Jesus. Ja. Det er én tjeneste som har det. Det innebærer at det er 210 mennesker som blir frelst hver time i 40 år. Du skjønner, vi lever i en tid hvor det er viktig å be om store ting. Hvis du ber om noe for deg selv og din familie, så be om noe stort. Hvis du ber for Notodden og Heddal, så be om store ting. Ikke vær blant de som tenker så, ja, men jeg får litt grann, så er det greit. Nei, det er ikke greit. Har du bedt Gud om noe stort i det siste? Jeg har noen ganger så har jeg bedt om så vidt store ting, synes jeg selv. Men jeg har kommet til det. Jeg har ikke bedt stort nok. Og jeg tenkte å gjøre noe med det. Vet du hva som skjer med det som Gud har gitt oss av nådegaver hvis ikke vi bruker dem? Vet du hva som skjer med dem? De slokner. De slokner. Det er ikke sånn at du kan bruke opp nådegavene dine. Men ved at du ikke bruker dem, så slokner de. Derfor så sier Paulus til Timoteus i 2. Timoteus 1,6, jeg formaner deg at du på ny tenner opp den nådegaven som er i deg. Det er viktig at nådegaven er opptent. Og hvordan er de opptent? Ved at du bruker dem. At du bruker dem. Da holder du ilden ved like. Vi har alle sammen fått pund og talenter. Og hvis du leser i Matteus 25, så leser du om de som hadde fått forskjellig. En hadde fått 5. En annen hadde fått 2, og en hadde fått 1 talent. Det var ikke småtterier det de hadde fått, for en talent var mange, mange, mange tusen. Men han som hadde fått 1, han gravde det ned. De andre brukte det. Var det sånn at Herren roste han som hadde gravd ned pundet, og du var så redd for å miste det, du? Du gravde det ned. Så fint da. Her har du ditt pund, sa han. Vet du hva som skjedde? Herren tok fra han det pundet, og så ga til han som hadde investert i 5, så det var blitt 10. Og det er kanskje noen som synes det der er veldig urettferdig. Men saken er den at de som bruker det de har får mer, de som ikke bruker det de har mister til og med det de har. Det er Matteus-prinsippet som står omtalt i Matteus 13,12. Den som har skal få, og de er overflod. Den som ikke har skal miste selv det han har.
Det handler om at ikke du bruker det du har. Vil du ha frimodighet, da må du bruke den du har. Vil du ha mer penger, så må du gi. Vil du oppleve at nådegavene fungerer enda sterkere, så bruk dem. Vær tro. Vet du hva jeg vil? Jeg vil ta ut mer, og så vil jeg bruke mer. Det som er tragedien, det er at verdens barn, de eier lite og bruker mye. Guds barn eier mye og bruker lite. Det som skjer når vi følger Jesus, det er at vi kan mette tusener, og så kan vi få fulle korver til overs. Til overs. Jeg vil tekkes Gud. Jeg tror at han er til. Jeg tror han er sånn som ordet han sier han er. Og jeg søker han om store ting. Og så forventer jeg lønn. Ikke bare i himmelen, her og nå. Jesus sier, den som har gjort ting for meg, for mitt evangelium, for mitt rikes skyld, skal få igjen 100 ganger. Vet du hva han sier? Her i tiden. Her i tiden. Amen. Det blir herlig å komme til himmelen. Der er det veldig mye sølv og gull og edelstener. Men du og jeg, vi kan være med og ta ut av våre rikdommer her. Og det har jeg tro for å gjøre. Det var det ordet jeg fikk. Uten tro er det umulig å behage Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, og at han lønner dem som søker han. Amen. Jeg vil gjerne takke og prise deg, Far i himmelen. Du er den eneste sanne Gud. Du er himmelens og jordens skaper. Du er universets Herre. Du har navn på alle stjerner og planeter. Du kunne ta alle verdenshavene og ha dem i din hule hånd uten å spille en dråpe. Og du kunne veie alle fjell og hauger og all den jord som finnes på kloden. Du ville kunne vite på grammet hvor mye det er. Og så går vi rundt og tenker som så, må jeg passe på at ikke jeg ber om for mye. Og så er det ikke bare at du er så stor og mektig og rik, men du er også den største giver av alle. Du elsker å gi. Du er ustoppelig når det gjelder å gi. Og ditt problem er du har så mye å gi, og det er for få som ber om noe, som søker deg med forventning til at du, som er den du er, også vil gi dem det de ber om, ja, mer enn det. Priser deg, Herre, for at du skal hjelpe oss denne sensommer og høst til å være blant dem som tror deg for store og ufattelige ting. At vi kommer ut av våre begrensninger, og vi får se, vi som har en så stor Gud, behøver ikke å være så store selv, men vi er barn av en rik og en allmektig far i himmelen, som ikke vil holde noe tilbake. Takk for disse to nøklene som kan åpne himmelen, og vi kan få oppleve det, hele himmelen er åpen over meg. Det er nåde over nåde, jeg kan aldri helt forstå det, at hele himmelen er åpen over meg. Takk for at jeg i dag kunne få prise deg og takke deg for at du er til. Og så kunne jeg be om konkrete ting som jeg vet at du er villig til og mektig til å lønne meg med. Og jeg ber om at vi skal praktisere det i tida framover. For det er store utfordringer omkring oss. Men det er ingen problemer omkring oss og i våre liv som ikke du har løsningen på. Det er ingen behov som ikke du kan møtte. Det er ingen mennesker som er så bundet at ikke du kan løse dem. Det er ingen syndere som er så forherdet at ikke du kan smelte dem og frelse dem. Ingenting er umulig for Gud.
og heller ikke for den som tror på en sån mäktig Gud. Jeg synes du så herlig, Gud. Jeg så imponert over dig. Jeg ikke så imponert over meg selv. Og det ikke alle mennesker heller jeg imponert over, men deg jeg veldig imponert over. Du fullkommen i alle deler. Jeg har ikke noe å bebreide deg for, men jeg har veldig mye å hylle deg og prise deg og takke deg for. At du den du og jeg priser deg, for du min far i himlen. Du har vært trofast i hele mitt liv, og du skal være det i tiden som ligger foran. Og om denne verden raser, og om det krig og det naturkatastrofer, takk for at jeg kan løfte blikket. Og så kan jeg se på han som sitter på tronen og har alt under full kontroll. Halleluja! Halleluja! Jeg lover og ærer og priser deg. Og jeg ber Herre at du lar troen vokse i våre hjerter gjennom ditt ord i kveld. Sånn at vi tar deg på ordet. Når vi sier, ja Gud, jeg tror du til. Og jeg tror du lønner meg når jeg søker deg. Og vi får oppleve det igjen og igjen. Priset være du. Takk for du mektig til å frelse hele vår familie. Og du mektig også til å frelse resten av slekta vår. Om vi har tro for å be om det. Du mektig til å frelse nabolaget der vi bor. Jeg ber om det hver dag. For jeg vet det din vilje. Du mektig til å gjøre underfulle ting. Du mektig til å bruke meg, selv om jeg bare kan være på ett sted om gangen. Og selv om jeg begrenset når det gjelder min radius, så kan jeg på bønnens område, så kan jeg være med og innta denne verden for deg. Du sa ikke det bare at vi skal være et lys i nabolaget, men du sa vi verdens lys. Vi ikke bare en liten saltbøsse for noen i huset, men vi jordens salt. Du ønsker at din menighet skal være av den karakter, at vi forvandler verden. Og det kan vi gjøre når vi tror på en mektig Gud. Og vi ber store bønner til en stor Gud. Det passer så veldig godt. Det passer å be store bønner til deg, Gud. Det passer å be deg om mye. Og det passer å be deg ofte. Du blir aldri lei. Du sier ikke, nå har du bedt om mye nå. Og du har fått mye. Nå må du ta det litt med ro. Nei da, du sier, be. Igjen og igjen. Be om mer. Be om det som større. Og jeg priser deg for du som sa til Nathanael, du skal få se større ting enn dette. Du sier det til oss også i kveld. I Jesu navn. Amen. Amen. Når jeg taler i mitt ord om at du skal løfte ditt hode, at du skal se opp, så det du må gjøre når du skal be. Jeg har ikke sagt at du skal stirre ned i bakken når du ber, men jeg vil at du skal løfte ditt hode imot meg som sitter på tronen. Ikke la det som omkring deg trykke deg ned, men løft blikket, sier Herren. Løft blikket over behovene og over problemene til meg som har dekningen og som har løsningen. Og når du ser opp til meg, så vil du stråle av glede. Og så vil du ikke komme på skam. Du vil aldri rødme av skam. Du vil aldri si, jeg så opp til Gud. Jeg var så strålende glad, men jeg satt igjen med skammen. Ingen som tror på meg, sier Gud, blir til skamme. Men jeg vil være den som velsigner de som i tillit og tro ser opp til meg. Ser opp til meg med forventning. Ser opp til meg og har tro for at jeg den jeg og at jeg kan møte deg der og da. Amen.
Det beste du kan gjøre med to tomme hender, det å løfte de imot meg som på tronen. Løft dine hender mot meg, den høyeste Gud. Og da skal du få oppleve at om hendene tomme når du løfter dem, så vil de være fulle når du tar dem ned. For jeg mektig, sier Gud, til å møte deg, jeg som møtte mine hellige i fordums tid, og gjorde det som menneskelig sett var helt umulig, det gjorde jeg med glans. Det var ikke sånn at Abraham og Sara fikk et mislykket barn som døde brått. De fikk en sønn, og de fikk være stamfar til et stort folk. Og dere er her, velsignet med den velsignelsen som jeg ga til han som trodde. Vær blant dem, sier Gud, som ser opp til meg i dag. Hvis du ser omkring deg, så kan du bli forvirret. Hvis du ser på deg selv, så kan du bli mismodig. Men hvis du ser opp til meg, så kan du løfte dine hender i tillit og si, denne mektige Gud er min far. Han har gitt meg sin egen kjære sønn, og han vil ikke holde noe tilbake for meg nå. Og du vil få oppleve, sier Gud, at himmelen fryder seg. Himmelen applauderer, englene fryder seg når du ber slike bønner. Og jeg elsker å møte de behov du har. Du har prøvd å lære dine barn å være høflige, ikke være ublu, ikke be om for mye, ikke forvente for mye, være beskjedne. Men jeg, sier Gud, jeg ønsker ikke å ha barn som er beskjedne, som er blyge og forsakte, og som kommer og bønnfaller meg om noen nådesmuler. Det er uverdig, sier Gud, for jeg har gjort deg til mitt barn og min arving, og du har rettigheter som sønn og datter i mitt hus. Og du har en arv, sier Gud, som er så stor og som er så mektig at den rekker ikke bare for deg, men for tusener på tusener som kan bli berørt av ditt liv mens du på jorden. Jeg vil at du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne deg så det flyter over. Jeg vil la min kraft og min salvelse komme over ditt liv, så du får være som et kildevel der vannet ikke slipper opp. Som et tre som plantet ved rinnende bekker og bærer stadig frukt. Det hva min vilje for deg. Tro meg, sier Gud. Tro meg. Prøv meg på mitt ord, og gå ut på mine løfter, og du skal få oppleve at midt i denne tid hvor menneskene så fortvilet og redde, så skal du være blant dem som løfter hodet, og som vet forløsningen stunder til. Amen. Amen.